seg. Så dere vet hva vi skal snakke om, og så i morgen skal vi snakke om praktiske ting som innlevering og så videre. I det kurset her har vi lærebok, denne tjukke saken her, der nesten alt er pensum. Det er en del tekniske ting som ikke er pensum i denne boken, men det skal vi komme tilbake til. Og vi har en webside der det står alt. Men det snakker vi med i morgen, for i dag skal vi se litt på hva det her er for noe. Litt om hvem jeg er. Jeg er professor her i Molde, og så er jeg sånn professor 2 i Bergen, og så er jeg sånn adjunkt professor ved Universitetet i Pittsburgh, der jeg har arbeidet noen ganger. Jeg har jobbet med IT i helsesektoren. Vi laget et tekstbehandlingssystem for PC allerede i 1976. Vi laget statistikksystem for PC samme tid, og så laget vi et journalsystem for primærtjenesten på en sånn nettverksløsning i 1978. Og det tror jeg var første gang i verden at noen koblet en disk til en PC. Før det hadde vi disketter til PC, men det var første gang vi koblet en disk til en PC. Og det ble gjort at Oslo-firma som het Micron, som levde den gangen, som var ganske tidlig ute på PC-siden. Det er litt interessant, for når jeg var ferdig på NTNU, så begynte jeg å jobbe som sivilarbeider i Tromsø, og så ble jeg dratt rett inn i en sånn prosjektlederjobb. Og for å komme inn på kontoret mitt, så måtte jeg gå rundt en liten svart boks, som var da en av verdens største PC-er, som ingen brukte. Så tenkte jeg, ja, men vi kunne jo begynne å bruke den. Vi skulle egentlig bruke noen sånne svære maskiner fra Norsk Data. Og fra da av så har jeg jobbet med PC, så vi var egentlig ganske tidlig ute. Sånn, Apple kom jo først på banen i 1984, IBM i 1982, og det her var jo litt før egentlig Microsoft også var på banen. Så jeg jobbet med programmeringsspråk, brukergrensesnitt, IT-strategi, det er det jeg jobber mest med nå, og så jobber jeg en god del i industrien. Jeg lager systemer for en del lokale bedrifter, og så er jeg også rådgiver for en del sånne kjeder. Så jeg har jobbet sammen med Universitetet i Pittsburgh selvfølgelig, etter universiteten i Roma, La Sapienza, også med et universitet i Madrid, og nå også med London, Brunel University i London. På hjemmesiden min finner dere mye om hva jeg gjør av sånne forskningsmessige ting, men i stedet for å gå der, så kan dere heller gå på Google, finner dere enda mer. Jeg nesten gidder ikke å oppdatere hjemmesiden min lenger, for Google gjør egentlig jobben for meg automatisk. Og det er en av de tingene som har skjedd da. Vi skal innom veldig mange temaer etter kurset her, men vi skal forsøke å sette de litt i system. Det blir jo masse separate ting, og forsøke å organisere det litt. Vi skal se litt på en innledning her. Vi lager en verden av de virtuelle delene blir stadig viktigere, skal vi se på. Vi skal se litt på kunstig intelligens, personvern, sikkerhet. Vi skal se på brukervennlighet, et viktig tema. Dette skal vi ikke se på i dette kurset her, der vi kuttet ut av pensum. Vi skal se på web selvfølgelig, business to consumer, business to business, portaler, XML og så videre. Vi skal se på mobil databehandling og apps. Og skal vi se på en del mer spesielle ting helt til slutt. Litt om cloud computing og crowdsourcing, tema som vi ønsker å ta opp. Men vi skal ikke gå i dybden, dette er et breddekurs. Litt av poenget vårt er å sette dette inn i en større sammenheng. Og ideen er ikke bare, altså det kan være greit, selv om du bare får en kort introduksjon til begrep og vite hva det begrepet er for noe. Det kan hende du kommer på intervjuet, noen spør deg om et eller annet, så det er greit å vite hva det er. Målsetningen med kurset er å forstå hva informasjonsteknologi er, mulighetene og begrensningene. For det er begrensninger helt klart, og det skal vi legge litt vekt på. Og ikke minst se nye muligheter basert på IT. Nå er jeg rådgiver for en sånn rørleggerkjede. Innenfor et område som jeg ikke vet så veldig mye om kvalitetssikring og HMS, ikke mer enn hvem som helst. Men jeg tror grunnen til at de hyrer meg er at jeg klarer å se litt mulighetene som ligger i IT, uten å være opphengt i det vi gjorde i går, eller i forgårs med papir. Så det her er viktig. Det at veldig mye som vi gjør nå er basert av den verden vi hadde i går, men nå skal vi tenke helt nytt. Og det er noen som klarer det.
Jeg synes Apple er flink til det, Microsoft er flink til det, Amazon ikke minst er veldig flink til det, og Finn i Norge er flink til å se de nye mulighetene. Det er genialt av Finn for eksempel å si at bruktannonser, sånne rubrikkannonser, kan du nå legge inn gratis på Finn. Hvorfor gjør de det? Vel, for det første koster de ingenting. Men for det andre, så er deres idé å markedsføre Finn. Så du bruker Finn til å selge en brukt sykkel, koster det ingenting. Neste gang bruker du Finn til å selge bilen din, da må du betale. Eller selge huset ditt, eller et eller annet. Så de er ganske smart sånn. I tillegg er det rent strategisk. For hvis du skulle etablere en liggende tjeneste i Norge, hvordan kan du komme inn i markedet? Jo, selvfølgelig må gjøre det gratis. Men når Finn allerede er gratis, så har du mistet den fordelen. Ja. Internett og web selvfølgelig klart ligger bak nesten alle de applikasjonene vi gjør. Men ikke absolutt alle. Det er mange ting man kan løse på lokale system også. Vi skal se på systemene satt inn i det samfunnet vi har i dag, og vi skal også se på systemene i forhold til de som skal bruke det. Jeg har nettopp kjøpt en skanner på det der Leftdal. Og når jeg må tenke meg om to ganger for hva slags knapp jeg skal trykke, da blir jeg forvirret. For eksempel, de har et handlevognknapp du skal trykke på for å kjøpe. Det er helt brudd på all praktisk. Sant? For nesten alle, eller alle websider unntatt Leftdal sin, så står det en knapp her som heter kjøp, og her oppe i det bildet er en annen sånn handlevogn som ikke er klar å tegne. Der ser du hva du har lagt inn i handlevognen. Den trykker du på for å kjøpe. Men Leftdal har handlevogn der, og så har de enda en litt liten handlevogn her oppe. Det er kjøpknappen, og det er se på handlevognknappen. Sørgelig datasystem. Det er veldig mye dårlig ute og går. Problemet med at når jeg alltid skal vise dårlige eksempler, så finner jeg jo, jeg kommer ikke frem til det dårlige, for det er masse dårlig på veien frem dit. Noen er bedre enn andre. Jeg mener jo en av grunnlagene til at Ryanair og Norwegian har gjort det så bra, er at de forstod hvordan de skulle bruke IT lenge før SAS og Lufthansa og British Airways forstod det. De var tidlig ute, og fortsatt har jo Norwegian et langt bedre datasystem enn det SAS har. Jeg fikk en ny app fra SAS til telefonen min. Kom på flyplassen, sant? Ideen er, ta ikke med deg papirbilletten lenger, sant? Du har det på en app. Så kommer jeg til flyplassen i München nå i sommer, svær flyplass, tre terminaler. Hvilken terminal er det? Jo, inn på appen, der står alt unntatt terminal. Det stod på papirbilletten, ikke på appen. Sånne ting er for dystete å gjøre, altså. Så det, altså de lanserer en ny tjeneste som gir deg mindre informasjon enn den gamle. Det går ikke an. De må gi en ny tjeneste, det er mer informasjon enn det gamle, og i hvert fall det samme. Og når du skal kjøre inn på en flyplass, så er det litt viktig å vite hva slags terminal du skal til, altså. De kan ligge langt fra hverandre. Det kan være buss imellom, og noen ganger er det tog imellom. I München var det heldigvis gangavstand mellom terminalen. Og sånn lanserer de uten å teste det, for det er klart, hadde de testet det på mer enn to brukere, så vil de sette feil med en gang. De har ikke med all informasjon. Vi må forstå organisasjonene, vi må forstå prosessene og brukerne, helt nødvendig for å lage vellykkede systemer. For poenget, det er ikke systemet i seg selv som er viktig, det er systemet og brukeren som er viktig. Det er det her. Hvis den kommunikasjonen der ikke foregår greit, så virker ikke systemet. Nytter ikke det å si, men vi har gjort en god programmeringsjobb, det er bare de dustene som ikke kan bruke det fine systemet vårt, det holder ikke. Skulle satt med den her pekeren min her. IT, dramatisk innflytelse på alt. På jobber, fritid, på samfunnet. Ting endrer seg, og det endrer seg forferdelig fort. Hvis vi ser på alle teknologier som vi har hatt i de siste 10.000 år, så er det helt klart IT som har størst innflytelse. Og jeg tror vi bare ser starten, det kommer mer ettersom vi får laget nye system. For 10.000 år siden så hadde du et rent fysisk samfunn. Hvis du skulle reise tilbake i tiden, så ville ikke det stor vits å ta med seg en PC, be å ta med seg en øks eller en kniv. Det har du nytt av den gangen. Men så har vi utviklet dette samfunnet. Sant? Vi har laget byer, holdt på med jordbruk, utviklet teknologi.
Og samtidig har vi bygd opp et virtuelt samfunn. Vi har fått skriftspråk, vi har fått tall, vi har fått aritmetikk, regning, boktrykkerkunst, lov og regler, lagerstyring, regnskap, undervisning. Og her, på disse virtuelle sidene, ikke de fysiske, men de virtuelle, der kommer IT inn på fullt. På å styre de symbolske prosessene. Og de er selvfølgelig innvevd i hverandre, den virtuelle og den fysiske delen. Men hvis vi definerer skille, så forstår vi lettere hva vi snakker om. Så ta en sånn bok her, nærboken. Den kan oppfattes som en bok, sånn som vi alltid har tenkt, men i dag så er det lurt å se på her på to ting. Det ene er symbolet inne i boken, teksten. Den kan du få på en fil, du kan få det på en Kindle, du kan få det på et nettbrett, eller en mobiltelefon, og så er det papirboken. Så en bok er ikke bare én ting, vi må se på den som to ting. En virtuell del, symbolet, og så en fysisk del som er papiret og vekten og innbindingen og de delene. Og selvfølgelig kan vi da oppfatte boken, hver del adskilt fra hverandre. Da Gutenberg fant opp boktrykkerkunsten, så var selvfølgelig boken ensbetydende med en papirbok. Det fantes ikke bøker i andre format. Derfor så var det greit å se på boken som en helhet, både bestående av symboler og papir. Men i dag så er det, må vi se på det skille. Og det er det som er viktig. Og det er klart at når vi forstår at det er to ting, så kan vi begynne å tenke, men vi trenger jo ikke selge bøkene på papir, vi kan selge dem på nettbrett, for eksempel, som alternativ. Plutselig åpner det seg masse nye forretningsmodeller, bare du klarer å skille de to tingene. Bjørnstjerne Bjørnson, han skrev om storbonden som maktfaktor i sine samfunn. I dag er det ingen maktfaktor å være en storbonde. Ok, de lever sikkert bra, og de tjener nok penger, men noen maktfaktor er det ikke. Så kom neste periode, da det var industrieierne som var maktfaktorene, de som eide bedriftene. Men i dag så er det virtuelle blitt viktigst. Ikke det fysiske, ikke det å eie gården, ikke det å eie fabrikken, men se på viktige institusjoner i dag, bankforsikring, media, design, engineering. Hva er det han selger? Han selger en merkevare. Hva er det de gjør på? Design og engineering. Eller hva solgte han, må vi nesten si, han er jo død. Det der er en merkevare, det er design de selger. Det er ikke produkter. Produkter lages i Kina eller Taiwan av underleverandører som er ganske så betydningsløse i prosessen. Så fabrikkeierne i underleverandørene, det er merkenavnene og design, forskning, som er viktig. Når Google kjøpte Motorola, så var ikke det fordi at de ville lære å produsere mobiltelefoner. Det var først og fremst fordi Motorola hadde 20 000 patenter. Når Google er og krangler med Samsung og Apple om patenter, så er det her ammunisjon. Det er 20 000 skudd de kan bruke i den juridiske kampen med de andre. Det er selvfølgelig tåpelig hele greia, men patentrettighetene er litt for sterke i litt for mange land. Vi skal komme tilbake og se litt på det. Så det virtuelle er blitt viktig her, ikke det fysiske. Ser vi sånne banebrytende generelle teknologier fra tidenes morgen og frem til i dag, sant? 10 000 år siden begynte vi å støpe metaller, vi begynte å gå over til jordbruk, oppfant hjulet, skrivekunst 5-6 000 år siden, nye metaller, mer mekanikk, plogen sto og finnes seg, seilskib, trykkekunst for 500 år siden, dampmaskin, fabrikker, jernbane og så videre, datamaskin, 20-60 år siden. Nå snakker vi om lean-produksjon, altså rimeligere produksjon, bioteknologi, nanoteknologi, men det er den som har størst innflytelse på alt. Det endrer alle tingene vi holder på med. Ideen er at datamaskinen tar seg av det virtuelle, det symbolske. Automatisering. Vi utvikler programmer som gjør jobben. Ok, i første time i dag, for de som tog IBE 151, så lagde vi program for å finne gjennomsnittshøyde. Men det er et generelt program, sant?
Det kan brukes enten du har 4 høyder, eller 40 000 høyder, eller 400 000 høyder, eller 400 millioner høyder. Det gjør den jobben. Så etter vi har laget det programmet, det er ingen som trenger å ta frem kalkulator på å beregne gjennomsnittshøyde. Nå er det selvfølgelig en veldig enkel operasjon, som også Excel vil gjøre for oss. Men etter hvert så lager vi programmer for mer og mer avanserte ting som automatiserer operasjoner. Jeg viste dere da et eksempel fra Ose Metall. Kan de automatisere det å sjekke propellblad i forhold til en sånn internasjonal standard? Før var det en manuell jobb, nå er det en automatisk jobb. Så vi automatiserer, og så fjerner vi mellommenn. Godt eksempel når vi bestiller flybilletter. En gang i tiden ringte vi reisebyrået, eller SAS. Nå bestiller vi selv på nett. Vi har fjernet mellommenn. Her skjer det ganske mye dramatiske ting. Blant annet bankene har jo nesten ikke kasseansatte lenger. Sant? Mange banker har ikke kasse. De er blitt en rådgivningsbyrå. Minibanken tar seg av det lille cashet som er nødvendig å håndtere. Så det å jobbe i bank er en helt annen sak i dag enn det var for 20-30 år siden. Og så endrer vi representasjonsformene. Altså bok er et eksempel. Boken var alltid representert på papir. Nå kan boken være representert på nett. Tilsammen så får vi til dramatiske endringer der IT er med på å endre verden helt fundamentalt. Og det vi skal gjøre i det kurset her er å studere disse endringene og så se på hvor nye muligheter ligger. Automatisering. Datamaskinen kan altså bearbeide, regne ut, lage informasjon og for symboler med stor hastighet, kan håndtere ubegrensede datamengder billig. Kan du beskrive en operasjon eksakt og entydig, dette kommer vi tilbake til og skal snakke mye om, så kan det nesten alltid automatiseres. Også fysiske operasjoner, sant? Altså, jeg kan lage program som printer noe ut, men jeg kan lage også program som styrer en robot. På torsdag skal jeg til Raufoss, og så vi har et robotprosjekt med et firma her i byen, og det ideen er å slipe sånne propellblad ved hjelp av robot, måle og slipe. Og det er et prosjekt som SINTEF har kjørt for oss. Vi skal til Raufoss og diskutere sluttresultatene fra det. Så det å styre en robot er omtrent det samme som å styre en printer. Og fra disse her Bishu Basic-programmene så kan du styre roboter. Jeg har et program oppe i Åredalen som styrer en målemaskin rett fra en sånn Visual Basic ting. No problem. Ideen er at den, altså, så du kan, sluttproduktet ditt kan være et notat, det kan være en utregning, men det kan også være en bevegelse. Så du kan styre en robot. Sånne bilder som det her ser vi ikke lenger i dag. Og hva illustrerer det bildet her? Jo, det illustrerer et kontor. Dette tror jeg var en sånn Neville office i USA. Det kunne vært forsikringsselskap i bank. Hva gjør alle de folkene der? Jo, de holder orden på forsikring eller konto. De skriver på maskin, holder på med blyant, regner ut for hånd, og så videre. Så hadde banken mange kunder, hadde forsikringsselskapet mange kunder, var det mange militære skulle få pensjon, så måtte du ansette masse folk for å håndtere det. Og det der er det slutt på i dag. Hvorfor det? Jo, datamaskinen gjør jobben til alle de folkene. Til alle de der som skrev på maskinen, datamaskinen gjør jobben. Så har du først utviklet en automatisert løsning, så kan den brukes på store volum. Hvorfor har vi kjededannelser i dag? Vel, det er flere grunner til det. En grunn er jo selvfølgelig at når du har en Rema-kjede, så kan du ha reklame på TV 2. En enkel butikk har ikke råd til å reklamere på TV 2. Men Rema kan gjøre det fordi de har butikker over hele landet. Og det kan jo Art Bokhandel gjøre, og Nordlig Bokhandel og alle de andre. Men det er også det at hvis du forsøkte å drive Rema-kjeden før datamaskinen kom, så ville du få et forferdelig problem, for det var 2-3 tusen kjøpmenn som ringte inn bestillinger til deg. Sant? Og så ringer han fra Tynset, har ikke fått melk, og så har ikke han fått brød, han i Kristiansand. Det vil ende i kaos. Men når du har et dataprogram som håndterer innkjøp på én Rema-butikk, så kan du kjøre det for 2000, bare med noen andre noen få programsetninger. Når skattemyndigheten har laget et program som beregner selvangivelse for meg,
så kan de bruke det samme programmet til å beregne selvangivelse og skatten for absolutt alle andre i Norge. Så volum, mengde, det er gratis når du har IT. Så å si gratis. Har du en oppgave som virker for ett tilfelle, så kan du bare kjøre det en million ganger som virker for en million tilfeller. Så dette her er blitt muliggjort ved hjelp av IT, disse kjededannelsene. Med tilgang til internett så kan du gjøre alt selv. Du kan bestille billetter, utføre banktjenester, skaffe informasjon, hente ned musikk og filmer og handle på nett. Det gjør at vi ikke trenger mellommenn. Som man sier, altså, robbe banken, det kan du også gjøre online i dag. Bedre brukergrensesnitt åpner for nye tjenester. Altså, du trenger ikke lenger ha opplæring i å bruke banksystemet eller reisebyråsystemet. Det er laget for vanlige folk. Vi gjør mer selv, enten vi er på flyplassen eller i butikken, så vi eliminerer behov for mellommenn. Ikke alltid like enkelt. En professor på UiO, han skulle bruke backdrop for første gang. Fra automaten fikk han ut en sånn bagasjelapp. Så gikk han bort, satt han kofferten på bunnen, holdt bagasjelappen i hånden og skannet bagasjelappen. Og da forsvant kofferten, mens han sto igjen med bagasjelappen. Han fikk kofferten tilbake 3 dager senere da. Ideen er selvfølgelig at du skal feste bagasjelappen på kofferten og så skanne, sant? Men er man trøtt og er litt ikke helt i form, så kan det hende man gjør det der. Men etter hvert så lærer vi oss det da, og det de gjør disse her selskapene er at de har en del folk som står der og hjelper oss i starten inntil vi begynner å få det til. Det har jo også litt med at en del av disse brukergrensesnittene ikke er helt gode. Men etter hvert så lærer de hva de skal gjøre for at folk klarer å håndtere det. Så det de har gjort på flyplassene er ganske smart. De lar de aller fleste folkene håndtere ting selv med hjelp av automatisk innskrekking, automatisk backdrop. Og de som ikke er i stand til det her, der er det én skranke med én person bak der du kan stille deg i kø. Der kan du også håndtere unntakene, sant? Spesialbagasje, forsinket fly, andre sånne ting. Du får ikke gjort alt automatisk. Så det er en grei løsning. Nye representasjonsmåter. Det her er de gamle. Plater og mynter, cash. Hva skjer? Musikken bevares på filer og overføres til deg, enten med filnedlasting, men helst på streaming. Når du får gode nett, så kan du streame disse bitene. Du trenger ikke lage. Mynter og sedler blir biter i en datamaskin. Det har jeg jobbet mye med. Jeg har gjort dessverre undersøkelser for Finansforbundet og en for NHO Reiseliv. Men ideen er, uansett hva som skjer, så vil vi få et kontantfritt samfunn. Og det skjer dramatisk fort. Jeg har alltid tegnet en kurve som på en ny teknologi. Her går tiden, og her er bruk, og så øker det sånn. Den nye teknologien tar over fra den gamle, og så er du på sånn punkt, og så har du knekkpunkt der den gamle teknologien forsvinner. Så det her er gammel teknologi. Så her har vi hatt mange år brukt mynter, men nå er vi på knekkpunktet, så nå ramler vi ned dit, og snart er ikke cash tilgjengelig lenger. Og det skjer flere ting samtidig. For det første så får du gode kortløsninger som gjør at det er kjapt å betale med kort. Før når jeg stod i købutikken, så gikk jeg bak de som hadde sedler, for det gikk fortere enn de som hadde kort. Nå går jeg bak, jeg ser jeg en eller annen gamling med mynter og sedler, så går jeg alltid bak de andre, fordi at det tar lengre tid å gjøre en transaksjon med sedler. Og selvfølgelig er det også mye mer kostbart for butikken å håndtere disse myntene og sedler. Så vi får bedre kortløsninger, det går kjappere enn før, og så blir det vanskelig å få tak i kontanter. I Molde er nå eneste måten å få kontanter på, det går i minibanken. Men da lurer jeg på hvorfor ikke du bruker kort i butikken. Hvorfor du skal ta den risikoen med å ta ut cash i minibanken og så bære cashen bort i butikken for å gi det til de der. Og så er det sånne gamlinger skriver avisen. Jeg så en ungdom som kjøpte en tyggis til 4 kroner og brukte kortet sitt. Men han gamlingen har ikke forstått at det er mye billigere for butikken at du bruker kortet enn at du bruker 4 kroner i mynter. Som krever da, ikke bare må de håndteres av butikken, men de innebærer også en risiko for personal i butikken.
Så egentlig skulle det være forbudt å bruke kontanter, eller det skulle være gebyr på kontanter, fordi det utsetter folk for risiko rundt omkring. Nå vil jo bussjåførene vil jo ha kort på buss, fordi at de er da et av de få stedene du kan rane i dag. Altså, du trenger ikke å rane en bank, for de har jo ingen penger. Det er ikke mer penger enn de som sitter i kassen har i lommeboken sin, og det er sikkert veldig lite, for de bruker stort sett kort. Du kan ikke rane en butikk, for der ligger det stort sett ingen penger, men du kan rane en buss. Det er en av de få tingene du kan rane i dag og håpe for litt cash. Så bussjåførene vil ha kort. Kort på papir til skjerm. Fordel her, dynamisk kart. Du kan vise din egen posisjon. Regninger på papir til bits. Fordel, automatisk håndtering med avtalegiro for eksempel. Brev på papir til e-post. Kjappere, gratis. Aviser fra papir til skjermer. Bøker fra papir til biter. Den boken kan man få i på Kindle-versjonen hvis man vil. Alt dette har dramatiske konsekvenser på veldig mange bransjer. Nesten de fleste er berørt på en eller annen måte. Politikerne vil endre verden. I siste valgkamp i USA sa Obama «change» som sitt motto, og Romney hadde real change som sitt motto. Men de oppdager jo selvfølgelig at det ikke er lett å endre verden. Men så har vi noen sånne IT-folk som har hatt en hel rekke prosjekter gjennom tidene. Alle med veldig begrenset mål. E-post, det var sånn sideprosjekt på ARPANET, det var sånn prosjekt med å knytte sammen alle universitetene i USA. Og så var det noen som oppdager, ja, men når vi først har knyttet sammen disse, så kan vi sende sånne meldinger, tekstlige meldinger for å koordinere ting i forbindelse med dette. Sånn oppdaget man e-post. SMS'en ble jo egentlig oppdaget på samme måte, at det var sånne teknikere på Telenor rundt omkring, så oppdaget at de kunne bruke det her til å sende meldinger med. Mikroprosessor Intel fikk en oppdrag for et japansk firma av landkalkulator, og i stedet for landkalkulatorkrets så laget de en generell liten datamaskin, så de så programmerte til å være en kalkulator. Det var en billig løsning. TCP, standard for datakommunikasjon, laget 1974. Xerox laget den første grafiske arbeidsstasjonen i 1979. De var veldig tidlig ute, holdt til i Palo Alto borte i Kalifornien. Jeg var og besøkte de i 1979. De kunne vise frem disse her grafiske arbeidsstasjonene. Og da var vi vant til skjermer som bare hadde store bokstaver. Plutselig kunne du ha grafikk på skjermen, det var jo helt nytt. Xerox klarte aldri utnyttet det her forretningsmessig, men Apple tok alle ideene. De tok en god del av folkene fra Xerox også, og laget sin Macintosh i 1984. Så var det Tim Berners-Lee som jobbet på CERN. Igjen var det sånn biprosjekt. Han jobbet egentlig, jeg husker ikke hva avdelingen jobbet i, noen, det var noen sånn fysikkforskning. Og så hadde han den ideen her at jeg lager et lite system som gjør at vi kan legge ut alle forskningsrapportene våre og publikasjonene i et felles arkiv. Og for å få det til måtte han lage HTML, og så måtte han finne kommunikasjonssystem, men det oppdaget han at noen hadde laget før, så han brukte det, og da hadde han funnet opp World Wide Web og internett. Så det var sånn tilfeldig liten ting, biprosjekt. Google fant en ny måte, Larry Page, og resten av gjengen fant en ny måte å søke på den PageRank-algoritmen, som gjorde at de klarte å finne frem til mest relevante ting når de søkte på nettet. Det var viktig. For i 1996 begynte nettet å få en viss størrelse, og søkemotorene var dårlige, så de lagde en bedre søkemotor enn det noen andre hadde. Så kom Zuckerberg inn med Facebook i 2003, på langt nær det første sosiale nettet. Det var mange sosiale nett før det. Men han var heldig. Han kom inn i 2003, og Facebook hadde da bilder. Det var viktig. Andre stem hadde bilder, men de kom tidligere, og de ble knekt av at tidligere hadde ikke datamaskinkapasitet til å håndtere bilder. Men han kom i 2003, da begynte de for litt raskere servere, og så gjorde han en genial ting. Han startet med Harvard, og så tok han universitet for universitet, så de kan ha en viss begrensning. Inntil 2006, da slapp han det hele løs, men da hadde han nok penger til å kjøpe nok kraftige servere. Og da var også serverene blitt billige nok. Så alle de folkene her, både blant bak Apple og Microsoft og Google og Facebook, var veldig flinke folk. Altså, det her var ikke middelmådige folk som klarte å få til noe. De var mega flinke folk.
Men når man da analyserer suksessen deres i ettertid, så er det helt riktig. De kom på akkurat riktig tid og sted. Hadde Zuckerberg vært 2 år tidligere ute, så ville han bli knekt av mangel på ressurser. Hadde han vært 2 år senere ute, så hadde noe annet gjort det før han. Så det var å være veldig flink og på veldig riktig tid og sted. Så kom smarttelefonen og så nye mobile tjenester. Så dette her, ingen av disse prosjektene her hadde som mål å endre verden. Alle var ofte, en rekke av de var sånne biprosjekt inn i et større prosjekt. Sånn, CERN hadde aldri noen idé om å lage noe World Wide Web. Og de hadde aldri noen idé om å lage grunnlaget for internett. Men disse her prosjektene ble laget, så ble de brukt, og så ble de utviklet, og så plutselig har du fått teknologien som endrer verden. Det har enorme konsekvenser på måten vi utfører tjenester på, for hvordan vi organiserer samfunnet, for arbeidsplasser, og ikke minst for utdanning. Hva er det her, har jeg spurt i mange sammenhenger. Ser det ut som, er det kontrollpanelet på F-16? Kanskje litt for enkelt for det. Så det blir mange forslag her, men det her er altså kontrollpanelet for en kostemaskin. Så det å koste gaten, det var den enkleste alle jobber. Når Lenin skulle sette hele folk i arbeid i 1920, så ga han din kost og ba de koste gaten i Moskva. Så Russland og Sovjet hadde veldig rene gater. Det var den enkleste jobben, sant? Ingen utdanning, ikke så mye verktøy, du lager en kost, vær så god, kost gaten. Men i dag er den, til og med den jobben der, er blitt en sånn høyteknologijobb. Og da kjører du rundt i Moldes gate en maskin til 3 millioner kroner, og den som sitter oppe i den maskinen har utdanning, lærer å operere denne her maskinen. Men til gjengjeld så gjør han jobben sikkert til masse folk. Han kan koste alle gatene i Molde i løpet av noen uker på våren. Så her er et godt eksempel på at selv de enkleste jobbene blir overtatt av maskinen. Kassen i banken er borte. Disse store bankbygningene. Dette er Bergen Privatbank sin bygning i Bergen. Der er det nå kafé, skobutikk og en del andre ting. Banken den er flyttet til et lite lokal lenger opp i gaten. Som jeg sa, du må ha kort og kode for å bytte kontanter. Jeg blir spurt til NRK mange ganger som kontantfri samfunn. Hva med eldre som ikke behersker kort? Og svaret er, de sulter igjen. For de får ikke ut penger. For det eneste måten å få penger i de fleste byer i Norge i dag, det er via minibank. Vi skal komme tilbake til det senere, men visst nok er disse her løsningene så vi har ikke gode. For eksempel, hvorfor skal jeg oppgi PIN-koden når jeg kjøper en vaffel nede i kantinen til 12 kroner? Jeg har veldig lyst til å si til min bank, gå inn på internettbank, så klikker jeg på der det står samskiftende av Molde kroner 12, skriver jeg aldri mer PIN-kode. Så vil jeg tatt alt som var i Molde, fiskebutikken, Rema, Pole, og så videre, og si ikke PIN-kode. Ok, hvis noen stjeler kortet mitt, kan de stikke inn i fiskebutikken og kjøpe 20 kilo torsk. Sånn. Det er lite sannsynlig, men det kan jo sette en begrensning per uke på hva du skal ha innenfor det. Og det er mulig at de vil holde polet utenom, og heller oppgi kode på polet. Og da, hvis du har en gammel mor eller gammel far, så klikker du på alle de butikkene de handler i, og så sier du kodefritt. Og det eneste de skal gjøre er å stikke kortet ned i automaten, og så sier det pling, tar de kortet ut igjen, da har de betalt. Og så er det usikkert. Jeg forsøker å fortelle de i banken, det er jo mye mer usikkert at jeg skal oppgi PIN-koden nede i kantinen. For det er jo ingen som vil ta det kortet og bruke det i kantinen. De vil jo ta kortet mitt løp bort i minibanken til 50 000 kroner. Sant? Men det kan ikke de gjøre, for de har ingen kode. Og selv om de stjeler kortet, så har ikke de koden. Jeg har aldri brukt koden. Så kodefri er bedre løsninger her skal til. Og da blir det enda bedre for alle. Turister problem. For mange turister kommer med cash, og det er mulig å veksle om cash. Derfor mange sånne turister da, sånn som på fisketorget i Bergen, så tar de euro. Prisen oppgir norske kroner og euro. De er igjen i euro, så de har 2 kasser, 1 norske kronerkasse og 1 eurokasse, og så har de selvfølgelig kortautomaten.
terminalen i banken, altså den dataskjermen som de hadde i banken på 1980-tallet, den er nå hjemme hos oss, sant? Via browseren på vår smarttelefon eller PC hjemme. Så nå kan vi gjøre de jobbene som du måtte være inne i banken for å gjøre tidligere. Så vi får et kontantfri samfunn. Vi skal ta det eksempelet senere, for det er ganske interessant, for det er det som pågår akkurat nå. Reisbyrå. Kunden har fått nye verktøy. Igjen, på 80-tallet så hadde reisebyrået en dataterminal og kunne bestille billetter på SAS, men ikke vi. Nå har vi fått den terminalen tilgjengelig via browseren vår på mobil eller hvor vi er, og det bestiller vi selv. Mange reisebyråer er lagt ned. De gjenværende er truet av mer IT-kompetente kunder. Det er flere og flere kunder som lærer seg å bestille billett selv, bedre nettbaserte bookingsystemer og bedre tilbud på nett. Så der har mange jobber forsvunnet, både i bank og i reisebyrå. Det som står igjen er de som lager events. Sånn. Firmaet har blitt 100 år, vi vil ta de 50 ansatte på et eller annet happening, og så får du et eventbyrå som egentlig er et slags avansert reisebyrå til å håndtere det hele, sånn, til å ordne med hotell og innkvartering og show og hele greia. Bombevakter kan automatiseres. En viktig ting vi skal snakke om etter hvert er formalisering. For at datamaskinen skal gjøre jobben må du kunne beskrive den eksakt, som et dataprogram. Den jobben der er forferdelig enkel å beskrive eksakt. Hva trenger du? Du trenger et kamera som leser bilskiltet, eller så trenger du en sånn radiotransponder som leser den kodebrikken du har oppe i vinduet på bilen. Og så slår du opp i systemet, og så ser du, har denne betalt? Hvis den er betalt, så er det greit. Hvis ikke, så husker du han for å sende regning til han etterpå. Forferdelig enkelt. Så det her kan gjøres automatisk uten problem. Platebutikker. Jeg spådde i år 2000 at CD-en kom til å være borte innen 10 år. Jeg burde kanskje sagt 12 for å være helt rett, men nå er det nesten ingen som bruker CD-plater lenger. Det blir en historisk ting. Det er fortsatt platebutikker igjen, men de er ferd med å forsvinne. Betyr det at folk har sluttet å høre på musikk? Nei. Men platebutikkene var avhengige av at musikk ble solgt på fysiske medier. Du kan selvfølgelig si at i platebutikken så hadde mange kompetente folk som hadde god greie på musikk og kunne gi råd til kundene. Men forutsetningen for å drive den businessen var at musikk var på plater. Plater eller vinylplater, kassetter, DVD-plater, CD-plater, you name it, det er det samme det, men det var fortsatt at det var et fysisk medium. Og så lenge det var et fysisk medium så hadde platebutikken et marked. I det øyeblikket musikken blir på fil, kan streames fra nett, så har ikke du platebutikker lenger. Og samtidig endrer modellet seg, det sa jeg allerede i år 2000, det er jo bare tull å ta betaling per melodi, eller per CD, eller per, hva du skal kalle det. For det var den gangen du måtte trykke den platen, og det kostet noe å lage, da måtte du ta betaling per plate. Men når musikken streames, og ikke koster noe å levere, så er det selvfølgelig abonnementsløsninger som ideer. Betal 1000 kroner år og last ned så mye musikk du vil. Det er en god modell. Veldig enkel, veldig grei, veldig fleksibel. Så får du heller fordele de pengene mellom artisten etterpå. Og artistene var jo livredde for det her. Men nå har de begynt å si, åja, men der kom det noen penger. Og de som er skiteldige her, det er sånne danseband og andre ting, som lager sånn musikk som vi har brukt om igjen, om igjen, om igjen. Ikke noe sånn som er inne i tiden, men gamle viser som vi har brukt gang på gang. Det har vært noen intervjuer i Dagens Næringsliv, sånne danseband. Før så ble jo ikke den musikken de laget på 90-tallet, var ikke tilgjengelig i platebutikken. Men nå tjener de penger for å bli streamet, altså. For folk bruker det til å danse etter. Det er utenfor mitt kunnskapsverden det her, men det er i hvert fall noe som skjer. Fotobutikker.
På 1700-tallet så var det ingen fotobutikker, for du hadde ikke teknologien. Så ble teknologien oppfunnet på slutten av 1700-tallet, så kom fotobutikken utover på mot slutten av 1800-tallet, når den begynte å bli tilgjengelig, den teknologien. Og så har de eksistert inntil i dag. Men nå har ny teknologi tatt over, og da trenger du ikke fotobutikken lenger. Kamera, mange har kamera på mobilen. Det er mulig du kjøper et ekstra kamera, men det kan du like å kjøpe på Elkjøp som i fotobutikken. Så det blir færre fotobutikker. Fotografer møter også konkurranse, litt fordi at du oppdager at de bildene du tar selv er egentlig ganske gode, sant? Du er i bryllup eller andre ting. Selvfølgelig dyktige fotografer har fortsatt en jobb, for de tar bedre bilder enn det vi andre tar, helt uavhengig av teknologien. Jeg ser for eksempel at jeg skulle gi et intervju for Teknisk Ukeblad, og da sender de fotograf bort dit, så er to timer sammen med meg inne i et auditorium og tar et bilde, hvor jeg står foran en tavle. Men altså, de må jo betale mye for det, så de legger vekt på kvalitet i sånne ting. Og det er klart, i bryllupet så har du kanskje en fotograf som tar de viktigste bildene. Men det som er problemet er at før så kunne du som fotograf selge mye sånn, du har et arkiv av standardbilder. Båt på fjorden, cruisebåt ved kai i Molde og så videre. Så da bustikker trykt, og så fikk du 1000 kroner for det. Men nå finner du sånne bilder gratis på nett. Avisen er så lurer at de får folk til å sende inn bilder, så også gratis bilder. Så færre og færre av de bildene du ser i magasiner og aviser er tatt av profesjonelle fotografer. Bortsett fra selvfølgelig de magasinene som virkelig satser på høy kvalitet i bildene. Der vil det være profesjonelle fotografer. Så det betyr ikke at fotografene forsvinner, absolutt ikke, men det betyr at de møter større konkurranse fra teknologien. Bokhandler er interessant. Trues av billige bøker på nett, og ikke minst av elektroniske bøker. Jeg har en sånn Kindle-formasjon, og nesten all faglitteratur leser jeg på den. Og det er også en sånn genial løsning. For eksempel så, ikke bare faglitteratur, jeg ligger på stranden på Kreta, og så har jeg lest ut boken som jeg kjøpte meg en ny. Så uten å reise meg fra denne fluktstolen, så klikker jeg frem min bok, trykker buy, to sekunder, så ligger boken der. Den er lastet ned via et eller annet nett, men jeg vet ingenting om hvilket nett som benytter. Ikke gir jeg passord, ikke velger jeg nett av noe som helst, jeg bare velger den boken jeg skal ha, og da søker jeg med 2-3 bokstaver, og så trykker jeg buy. Veldig enkelt. Og det, for sånne rene tekstbøker, så er det like bra som papir. Rimelig god kvalitet. Og det er flott å lese ut i solen. Egentlig, det blir som papir, jo mer lys du har, jo lettere er det å lese. For det er sånn, det er ikke bakgrunnsbelyst tekst, det er tekst. Vi lager det her med elektronisk blekk, så vi skal komme tilbake til. Antall boker i Storbritannia er halvert på 7 år. I Norge har vi enda ikke begynt å se det, selv om Nota Bene gikk dukken her for en del år siden, så har vi nesten stabilt bokhandlerantall. Men det er noen forskjeller mellom papir, bøker og musikk. For musikk må alltid ha en spiller. Selv en vinylplate må jo ha en spiller. Du kan jo ikke høre musikken bare med ha platen. Du må ha en enhet ved siden av. Så på sånn måte har ikke internett ført til noe nytt. Du må fortsatt ta den enheten, den avspilleren, mobilen din eller hva det er. Men boken kommer i mange formater. Så når du kjøper papirboken, så får du egentlig to ting. Du får den symboliske boken, men så får du også en leser, sant? Ganske god leser. Sant? Han trenger ikke strøm, trenger ikke lading, rimelig god kvalitet, sånn at du kan bla i den. Så det er ikke så dum leser det her som du får sammen med boken. Så du får egentlig to ting her. Så hvis jeg kjøpte boken elektronisk, så måtte jeg også kjøpe en leser for å lese den boken elektronisk. Eller leser den på mobiltelefonen, da. Men det kan jo bli litt slitsomt i lengden, for det er bakgrunnsbelysskjerm. Så dette går mye fortere enn det. Så siste minutt nå før pause. Jeg vet ikke om jeg husker den filmen, det er en film fra 1998. Men poenget i den filmen her, det er at hun, Meg Ryan, hun har en søt liten barnebokhandel, og så kommer han, Tom Hanks, med en svær sånn superkjede ved siden av Fox Books, som da tar knekken på den lille bokhandelen. Så det var eventyret fra 1998, men i dag, 2012, altså 14 år senere, så gikk kjeden konkurs, denne Borders-kjeden. En av de største kjedene i USA, bokhandlere i alle byer, svære superbokhandlere.
Så det som var da historien fra 1998, kjeden tar knekken på den lille bokhandelen, i 2012, 14 år senere, internett tar knekken på den store bokhandelen. Så fort går det, altså til og med eventyrene må skrives om etter hvert. Da tar vi pause til kvart over, så skal vi se litt mer på disse her tingene her, og så i morgen skal vi snakke om, som sagt, om sånne praktiske ting som innlevering av øvinger og andre ting. Nå tar vi pause til kvart over, så husker jeg å skru av den.